dag må jeg bare innrømme, jeg føler meg ikke særlig pen. Jeg har farget håret, som dere kanskje ser, litt mørkere. Prøver å gå tilbake til den naturlige hårfargen jeg egentlig har. Men whatever, hei! Takk for at dere ser på YouTube-kanalen min, og husk å subscribe. Snart har jeg 30 000, og da kommer det en... Health score! Jeg vil bare si at her er jeg. Og jeg har hatt noen skikkelig dårlige dager i det siste. For å være helt ærlig så har jeg bare fått den ene dårlige nyheten etter den andre, og alt som jeg har gledet meg til har liksom ikke blitt noen ting av, og det er så dumt når man bare føler at man får den ene store motstanden slengt i ansiktet etter den andre, og sånn har det virkelig vært de siste ukene, det vil jeg være ærlig om. I tilfelle dere synes jeg er virkelig trist, jeg har bare tenkt i det siste at faen, skal det virkelig være så her vanskelig? Det er sånn, ja, jeg har en fin familie, og jeg har en fin kjæreste, men det er også grenser på hvor mye et menneske kan tåle, og det virker kanskje som at jeg snakker veldig i koden, og jeg prøver å holde noe skjult for dere, og sånn er det ikke, men dere vet den følelsen av at man kanskje har gledet seg til noen ting på jobb, eller man har fått en god nyhet, og så er det bare sånn, det blir ikke allikevel, og sånn har det bare kommet igjen og igjen og igjen og igjen, og så har det vært masse små ting på toppen av det, så jeg har følt at alle nyheterne jeg har fått har faktisk vært ganske dårlige. Men, nå står jeg her, sånn her ser jeg ut. Og det er ikke så ofte jeg går kledd i sånn her skjorte, men i dag så skal jeg reise til Bodø for å holde foredrag, og jeg tenkte å ta dere med på den turen, så dere kan få se hvordan det er når jeg drar på en jobbreise alene. Og forhåpentligvis skal jeg dele mye personlig og fint med dere i løpet av den lille turen. Hva synes dere om håret mitt forresten? Som mange av dere kanskje vet, har en naturlig brunt hår. Eller ja, brunt og brunt, jeg har den fargen som man ser oppi her. Den fargen som de aller fleste har. Jeg var så lei av å få ettervekst, så nå er jeg ferdig med det blonde. Så har jeg akkurat fått nye negler. Kinesh rosa, veldig fint. Jeg skal begynne å gjøre litt mer gøye ting med utseendet, jeg savner skikkelig det. Og når jeg har en dårlig periode nå, sånn som nå, så kan det gjøre dagen min litt bra. Jo, det var noen som hadde spurt om jeg kunne vise alle tatueringene mine. Og det tenkte jeg, ok, jeg kan faktisk gjøre det litt kjapt nå, sånn at dere har en liten oversikt. Den ene tatueringen jeg har er denne, på handa. Der står det forbildet. Denne her, der står det to øyd. For at, ja, det er en vennetatuering. Venninna mi har en øyd, og jeg har to øyd. På grunn av de monstrene i monsterbedriften, dere har sett den filmen. Så har jeg rest av en tatuering her, for jeg og eksen min hadde en diamant-tatuering sammen som vi nå, jeg i alle fall har prøvd å fjerne, men jeg klarte ikke, for jeg synes det var så utrolig vondt å ta laser. Altså, jeg lover dere, det kjennes ut å fjerne tatuering er 100 ganger verre enn å faktisk ta det. Det kjennes ut at du får støt gjennom hele kroppen. Så her er, se, denne Be the Change. Så her er den, og så er det den her, der står det A smooth sea never made a skilled sailor. Og så har jeg noen på rumpa og sånne plasser. Så hvis dere følger med hele videoen, så skal dere få se mine mest intime tatueringer. Nå tenkte jeg at jeg skulle sette meg og jobbe litt før jeg drar til flyplassen. Når jeg reiser på foredrag og sånn, så reiser jeg som regel alene. Jeg er ikke en sånn som man tror kanskje hvis man har sett på serien min, at jeg har liksom et entourage og jeg reiser med mange folk. Sånn, I wish. Jeg reiser alene, det er fucking sug. Jeg føler meg som en taper når jeg kommer til alle disse plassene og bare sånn, ja, her er meg, og jeg filmer, og tar bilder, og jeg holder foredrag, og jeg er min egen assistent, og alt selv. Jeg glemte å fortelle dere. Jeg har fått en assistent. Hun begynner å jobbe hos meg den 12. mai. Og fra da av kommer jeg ikke til å reise alene lenger. Og da kommer det til å være noen som filmer for meg, og tar bilder for meg, sånn at jeg kan skape bra innhold. Og at i stedet for å bli videoer her en gang i uka eller annen hver uka, så kan jeg få til to ganger i uka for eksempel, eller enda oftere. Så dere som har hatt lyst til at jeg skal bli en daily vlogger, kanskje det endelig, endelig skjer. Endelig! Sånn, er ikke livet perfekt nå? Hva var det jeg skulle gjøre nå? Jo, jeg blir besatt på å ta sånn spray i ansiktet. Den her heter Unani Dermo Defense Mist. Bare sånn, når jeg noen gang tenker, nå må du skjerpe deg, kjæring! Når alt bare går så jævlig dårlig, jeg tenker, fuck alt jeg holder på med. Så tar jeg frem meg en sånn her. Og bare, da føler jeg meg faktisk litt fresh. Det blir akkurat som et lite bitch-lep i ansiktet. Bare en mildere versjon. Ja, man ser nå telefonen min. Alle meldingene som kommer bare, jeg står her og videoblogger. Tenkte jeg kunne vise dere litt bakgrunnsbildet mitt. Me and my boyfriend. Kanskje jeg klarer å snike han med i videoen i dag. Her har jeg da pakket klart til reisen min til Bodø da. Viktig å ha en litt liten koffert når man ikke skal reise så langt. Åh, kan vi ever begynne å rydde her? Her er lille meg.
Åh, jeg er så lav. Nå skal jeg bare pakke en veske og ha med meg på flyet med PC og litt sånn. Og så håper jeg at kjæresten min kommer hjem ASAP, sånn at jeg faktisk rekker flyet. Det hadde jo vært nice. Hvis noen hadde gjort en sånn what's in my bag challenge med meg, de hadde blitt så kvalm, fordi jeg har så mye ekkelt i vesken mine, sånn. Jeg skjønner ikke hvordan folk har inspirerende veske. Jeg har liksom gamle regninger, søppel, brukte snuser, altså what not. Masse ekkelt. Det er ikke inspirerende, for å si det mer. Men i det minste ser vesken mine fine ut. Noen av dem. Nå skal jeg ringe kjæresten min, for han har bilen, så jeg må se om han kommer hjem, sånn at jeg faktisk rekker å dra på dette foredraget, og det får vi jo håpe. Hei. Hei. Er du hjemme snart nå? Ja. Ja, kan du bare kjøre, ikke i garasjen, for jeg må dra med en gang. Ja, kom bare ved huset, ja. Ok. Ok, ha det. Ha det. Da var det ordnet. Da må jeg springe, hvis ikke sånn, for nå har jeg sagt at jeg er klar. Det er jeg ikke. Sånn story of my life, så nå må jeg bare springe. Hei. Jeg egentlig skulle vise hva den er. Står det navnet mitt på den? Det har jeg ikke sett før nå. Det jeg egentlig skulle vise er at vi skal begynne å drikke sånn sellerijus en gang om dagen. Fordi alle burde drikke selleri. Jeg har fått streng beskjed om at jeg skal drikke den her i dag, så da må jeg ta den med meg. Så jeg skal jo til flyplassen nå, og da tar jeg med den her og drikker den i bilen. Jeg ble ganske glad for at jeg så navnet mitt på den. Det visste du det? Ja. Ja. Ok, men det her har jeg egentlig ikke tid til i det hele tatt. Jeg må dra, og siden jeg ikke rakk å jobbe her hjemme, jobbe litt på flyplassen med mail og alt sånn. Og så skal jeg kjøpe meg en ny bok, og så skal jeg kjøpe meg en ny parfyme, for det gjør jeg alltid når jeg er på en flyplass. Ja. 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 Ok, jeg kom akkurat inn i bilen, og fikk enda en dårlig nyhet, selvfølgelig, og jeg kjenner jeg på gråten, og jeg vet liksom bare ikke hvor mye jeg skal tåle da, av at alt bare går så jævlig dårlig, og det er liksom, jeg prøver og prøver å gjøre mitt beste, og jeg jobber så hardt, men folk fucker opp, og folk, og meg også selvfølgelig, jeg gjør feil, men det er liksom bare den ene dårlige beskjeden etter den andre, og jeg sitter på vei til flyplassen og vlogger, og skal holde foredrag om å blogge, og jeg mener ikke å klage, men det er enkelte ganger jeg bare føler at det er grenser, liksom. Men heldigvis får jeg en assistent snart, og jeg skal prøve å nyte den alt jeg har, men akkurat nå er jeg veldig, veldig trist. Fordi ting føles umulig. Nå er jeg på Tanum på Gardermoen, og de spurte om jeg kunne signere noen bøker, så da gjør jeg det. Så om dere vil kjøpe signert bok av Elsk meg, så kan dere gå hit, så har jeg signert noen. De hadde ikke den parfymen jeg ville ha, som var leit, fordi jeg hadde gledet meg til å kjøpe den. Sånn, da er jeg kommet til Bodø, og nå må jeg dra og kjøpe en lader til kameraet mitt, siden... Ja, jeg nevnte jo i sted at alt bare går galt hele tiden. Og når jeg filmet i sted om at jeg hadde landet i Bodø som jeg er nå, så sluttet kameraet mitt å funke. Og jeg vet ikke hva jeg skal si til dere annet enn at jeg har vært tidligere i mitt liv alvorlig deprimert, sånn at jeg ikke har klart å kunne gå på skolen, eller jobbe, eller møte folk, og har vært suicidal. Ja, det har vært helt grusomt, og har slitt med selvskading, og angst sliter fortsatt med. Og med velviten om hvordan det kan være, så vil jeg poengtere at jeg ikke er deprimert. Men jeg har en, som jeg sa tidligere, en veldig krevende periode, fordi det virker som om ja, det er bare mange utfordringer som blir kastet min vei, og siden jeg er alene om det, og det bare finnes en Sofie Elise, så ja, det er ensomt noen ganger at man deler ikke suksessen sin med noen, men man deler heller ikke nedturen med noen. På ordentlig, liksom.
Og nå bare kjenner jeg at det har vært så mange dårlige nyheter at jeg er litt sånn preget, rett og slett. Altså, jeg bare tenker sånn, faen, er det meningen at en person skal takle seg mye dritt? Først var det debatten, og det følte jeg at jeg kom meg sterkere ut av, men så var det bare den ene etter den andre dårlige nyheten med jobb, og så tenkte jeg at jeg er ikke en ond person, men det er slitsomt å bli malt i lyset og være en ond person da. Og Norge er et vanskelig land å stikke hodet frem i, fordi at det er ikke greit med mindre du er god på langrenn. Så nå sitter jeg her i Bodø da, og jeg er her på jobb fordi jeg skal holde et foredrag for ungdom. De ville at jeg skulle snakke om min historie, og litt om bøkene mine og sånn, siden arrangementet er på et bibliotek. Og jeg er som vanlig veldig nervøs for at ingen skal møte opp. Jeg føler at hvis jeg er med på et arrangement, og det kanskje går dårlig, at det er min feil. At jeg er skuffet alle som arrangerer det, og når jeg er i sånn destruktivt humør, sånn som jeg er nå, der jeg tenker mye stygt om meg selv, så det er enkelt å gå i de banene da. Men det er da man må bevise for seg selv, ok, er jeg proff? Er jeg ok å jobbe med? Det må jeg vise nå. Nå sitter jeg i alle fall på hotellrommet mitt her i Bodø. Og jeg har bodd på dette hotellet før. Det er superfin utsikt. Ja. Skulle nesten ha den kjæreste her. Det er romantisk. Men fy fader, Bodø, altså. Her blåser. Her er det mye vind. Og tenk bare, alle som er fra Nord-Norge, de er rå personer. For det er så fucking kaldt. Helt rød. Ja, det er 10 minutter til jeg skal møte henne arrangøren nede i resepsjonen som jeg har vært litt ute med. Hun har hjulpet meg å finne utstyr til kameraet mitt, eller få nytt kamera. Hun har hjulpet meg med alt. Så nå skal jeg ta en rull på klærne mine, og så skal jeg møte henne der nede. Hver gang jeg har på meg noe hvitt, så blir det sånn, det blir skittent uansett hva. Jeg har glemt å si til dere at jeg er gravid. Nei, jeg er bare så sykt oppblåst i magen. Så da vet dere det. Bra at jeg hadde glemt å lukke døra til rommet. Og sitte her og videoblogge dritt høyt. Eller vlogge da. Fun fact, det her har jeg aldri gjort i hele mitt liv. For det her er liksom sånn mennesker som har livet sitt på stell gjør. De bruker sånn klesrull. Så jeg har aldri gjort det før. Aldri. Ok, men en ting som faktisk, jeg gleder meg til å holde foredraget, jeg synes det er så fint og inspirerende å få snakke med unge folk, og sånn, ok, ja, jeg er dritnervøs for at det kommer 2 personer, men uansett, da skal man gjøre den opplevelsen for de 2 som kommer dritbra. Og jeg vet at det er litt den følelsen der av å arrangere bursdag, og du vet liksom ikke helt om folk blir å komme, eller om de blir å kose seg. Men jeg skal gjøre det beste jeg kan for de folkene. Foredrag blir det jo, uansett. Og så er jeg tilbake her tidlig i kveld, og da skal jeg ta ansiktsmaske, og dere vet, dere kjenner meg. Jeg tar mye ansiktsmaske, og i dag blir det ansiktsmaske igjen. Nå skal jeg se på serie, slappe av og ha en hel natt for meg selv. Så jeg skal bare freshe opp litt av sminken min. Og så er jeg vel egentlig klar for å dra. Jeg skal ha lydsjekk. Og så skal jeg sminke meg litt. Jeg tror det holder at jeg pudrer ansiktet bittelitt. Det jeg bruker er fra Emite Makeup. Vet ikke hvordan man uttaler det helt. Let's go to the bathroom. Her er eksempelet på at magen min buler utover. Kan dere se det? Keep in mind at jeg er jo da veldig slank, så det her er kun på grunn av mageproblemer, så vet dere det, jeg har så vondt i magen. Uten å reagere på noen ting som de finner ut av, er ikke glutenallergi, ikke laktoseintolerant. What can it be? Og en ting jeg alltid gjør, nå skal jeg skjule brukernavn, men jeg er veldig opptatt av å svare og se på meldingen dere skriver til meg på Instagram Story og på YouTube. Men selvfølgelig får jeg ikke svart alle, det er ikke mulig for en ensom person, men forhåpentligvis når jeg får assistent så blir jeg bedre på det. Men hver eneste dag er jeg inne og ser på meldingen og svarer. Så det er en ganske stor sjanse for å få tak i meg om man bare prøver. Det er viktig for meg å være til stede for dere.
Ok, godt. Akkurat ferdig med foredraget, og det gikk bra. Nå skal jeg gjøre følgende. Skifte til nattakjole, spise pizza, ta ansiktsmaske, og vise dere tatoveringen mine, og gi dere et godt tips. Da står jeg på badet, og har akkurat fjernet sminken etter en lang dag. På tide å vise dere siste rest av tatoveringen. Så jeg har en her, der det står ting skjer. Her er en i underløpet av en Hello Kitty. En der. Og en der. Og der har jeg en R, flaut nok. Og her har jeg Infinity and Beyond. Hva mer har jeg? Jo, jeg har jo disse to skjønnhetsflekk-tatueringene som jeg allerede har vist dere. Men jeg føler... Jo, jeg har en i nakken også. Der det står perfekt. Når folk spør meg om tatueringen mine, så tenker jeg at jeg skulle helt ærlig ønske jeg hadde null. Det er ikke sånn at jeg bryr meg så mye, men jeg skulle ønske jeg hadde ingen, hvis dere skjønner hva jeg mener. Ok, nå skal jeg i alle fall smøre meg med en ansiktsmaske, tenkte jeg. Som jeg ikke har testet før. En ansiktsmaske, en liten tube. Det skal da være en hydrating, anti-aging and brightening. Jeg skal fortelle meg sånn eksperiment. Ok. Man skal ha den på i 10 minutter, og så fjerne den med vann. Så jeg skal smøre den på, og så ses vi straks. Jeg elsker ansiktsmaske, som dere vet, og denne kan man skikkelig kjenne funker, for det liksom prikker og svirer litt. Så alle produktene jeg har brukt i denne videoen her, som da har vært den sprayen og pudret og den ansiktsmasken, kommer fra forskjellige merker, men jeg har fått det i noen ting som heter Goodiebox. Og det er et konsept der du får en pakke med produkter i posten en gang i måneden. Du betaler 199 kroner, men får produkter til en verdi av flere tusen kroner. Og jeg blir alltid spesielt glad når det er ansiktsmaske med der. Men sånn som denne måneden her, så ser jeg også at det er balsam. Forrige måned var det shampoo. Altså, du får masse produkter. Forrige måned fikk jeg en parfyme, liksom. Ja, det synes jeg er helt sykt. Og så får man teste så mye sånn spennende, sånn som det her. Og jeg vet at i Danmark, der Goodiebox kommer fra, så har de 40 000 brukere eller noe sånt. Og der alle liksom, de har egen Facebook-gruppe og snakker om produktene, så det er liksom stort. Og det forstår jeg, for det er faktisk skikkelig bra. Men jeg synes at det er helt genialt å bare en gang i måneden få produkter med ulike konsepter og tilpasse den årstiden vi er i, sånn at sommeren blir det å komme mer sånn sol. Kameraet mitt er veldig ustabilt, så nå har jeg tatt av med ansiktsmasker igjen, men det jeg ville si var at Goodiebox er virkelig helt genialt. Man får produkter man skikkelig trenger, og jeg må bare si at jeg elsker å få en pakke i posten en gang i måneden som bare inneholder produkter av skikkelig god kvalitet der jeg finner favoritt. Og i tillegg så er esken veldig fint, de ser sånn her ut. Så jeg tok den rett og slett med meg på reise, for jeg tenkte at, ok, da har jeg noen ting å se frem til på kvelden og kose meg med, som er liksom en eske med gode produkter. Og de andre tingene som fulgte meg i måneds, denne måneds boks, det er forskjellige ting, sånn forrige måned så fikk jeg liksom, ja, et sånn settingpudder og shampoo og ansiktsmaske da også. Og nå fikk jeg som sagt sminke, den der sprayen, ansiktsmaske, vippe- og brynserum, og en balsam. Altså, den pakken her har en verdi på litt over 1000 kroner, men man betaler bare 200 kroner. Så det er jo helt genialt. Og siden jeg har glemt det serumet jeg vanligvis bruker, så tar jeg dette vippeserumet i dag. Så her ligger jeg da, nå på kvelden, og skal sove. Her har man byutsikten min, og moi! De hadde ikke skjært opp pizzaen, og jeg tenker bare, what? Så jeg har spist den sånn helt skjevt. Jeg kjenner at jeg faktisk savner kjæresten min. Jeg var sånn, ok, good, bra å ha litt tid alene, men nå savner han faktisk litt. Han er på fest med noen venner og feirer noen greier, og jeg får jo ikke vært der. Og forresten, jeg knakker neggel. Inni håret mitt, så har jeg en neggel som ligger inni her, inni en dusk. Men ok, dere. Neste videoblogg jeg skal laste opp, da er jeg på spa med kjæresten min. Vi skal på en spa-ferie, og jeg lurte på om det er noe spesielt dere har lyst til å se på fra spa-ferien. Det trenger ikke være noe sånn spa-relatert. Det kan være hva som helst. Men da er jeg jo der med han, så kanskje det er noe jeg får lurt han med på. Og her kommer jeg med et serietips til dere. Quicksand, min favorittserie akkurat nå. Altså, jeg finner aldri serier jeg liker. Jeg synes det meste er veldig dårlig, faktisk. Og hver gang jeg ser en Netflix original serie, så sitter jeg igjen etterpå og bare føler... Ok. Quicksand, den er svensk, og den gir meg noe. Jeg blir engasjert, jeg blir trist, jeg blir provosert, og jeg lurer skikkelig på hva som har skjedd. Og nå er det bare en episode igjen, jeg gruer meg. Så kom gjerne med serietips om dere har noen.
Og jeg har, for å være helt ærlig, en ganske sånn trist følelse i kroppen. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg bare føler meg sånn litt motløs og ja, akkurat som om de negative tankene jeg har om meg selv bare får litt større plass enn de positive. Og jeg har jobbet meg gjennom det før, og jeg vet at jeg er en sterk person og at jeg har tro på meg selv, men enkelte dager så bare, jeg vil ikke si at jeg hater meg selv, men jeg liker meg selv veldig lite. Og det føler jeg nå. Så, i går da jeg lå her og pratet om at jeg følte meg stygg, så sluttet selvfølgelig kameraet mitt å funke, og jeg er usikker på om det blir å funke nå også. Jeg bare prøver rett og slett, fordi en ulykke kommer aldri alene, og sånn har det vært for meg det siste. Og jeg sverger i går når jeg lå og skulle sove, så kjente jeg på en sånn... Det var akkurat som at kroppen min var her, og hodet mitt var her, og imellom var det et lag av sorg. Akkurat som at jeg klarte å tenke livet ditt er bra, men inn på vei inn til kroppen min og sjelen min, så var det noen ting som bare... Puff, nei, ting er ikke bra. Når jeg våkna opp i morgen, så var jeg sånn... Dette er første dagen på lenge der jeg ikke føler meg trist. Jeg føler meg bare helt normal. Herregud, så mye jeg har satt pris på det. Så nå har jeg akkurat pakket sammen tingene mine på hotellrommet og skal dra fra Bodø. Her er det her på meg. Orange today. Jeg elsker neglene mine. Men jeg tror seriøst at det å ha noen ting som man gjør som me-time er så viktig. Så i går så jeg ferdig hele serien som jeg ser på, som da var Quicksand. Dritbra. Tok den ansiktsmaska. Jeg anbefaler dere skikkelig å kjøpe det, for da får dere produkter til en verdi av 1000 kroner for bare 200 kroner. Og da slipper du å gå rundt og kjøpe shampoo, balsam, ansiktsmaske og alt det der, for at du bare får påfyll hele tiden. Så, hva ellers har jeg gjort i dag? Jeg har pratet i telefon med kjæresten min. Vi prøver å planlegge om vi skal dra på ferie, eventuelt hvor, akkurat. Nå tenker vi på Honolulu. Jeg har ikke reist på ett år, faktisk. Og det var noe jeg lovde meg selv. Jeg lovde meg selv at jeg ikke skulle reise på ferie på et år. På grunn av miljø, og det klarte jeg. Så jeg skal definitivt ikke reise like mye som jeg pleide. Men en ferie skal vi unne oss, og det blir nok Honolulu. Så hvis noen har tips, så kom med de. Nå skal jeg hjem til Oslo, og det trengtes ikke mer enn en dag. Og så føler jeg meg faktisk veldig forelsket i dag. Nei, i kjæresten min. Jeg savner Nord-Norge litt. Sånn, jeg kunne aldri ha flyttet hit, men jeg savner det litt. Kunne jeg egentlig aldri ha flyttet hit? Jeg tenker litt på det, men sånn... Nei, jeg kunne nok aldri ha flyttet hit. Men jeg elsker å være her. Jeg er så stolt over at jeg er fra Nord-Norge. Det er fantastisk. Nå er det på tide å dra hjem. Nå når jeg først har brutt den terskelen og kan gjøre sånn til dere, så bare gjør jeg det hele tiden. Ja. Og så er det noen som er sånn, å, du må oppdatere YouTube mer, du stygge hore. Gå og dø, liksom. Og jeg lover deg at denne stygge hore skal oppdatere YouTube mer. Jeg tror det blir så mye bedre når jeg får den assistenten min. Her var det fint lys, så nå skal jeg ta en selfie, og så snakkes vi. Husk å subscribe, jeg setter veldig stor pris på dere. Love you. Og takk for at jeg får være ærlig. Det liker jeg. Eller dere har ikke noe valg, jeg er jo bare ærlig, men at jeg føler jeg kan.